å lære mer, så prøver vi jo i hvert program å finne en hovedmotstander som Dagotto kan få brynt seg ordentlig på. Og en som takket ja til denne oppgaven nå, det var deg, Vegard Ylvis Åker. Velkommen! Tusen takk. Jeg ser jo, tenker jo at du er en ganske smart type, jeg da, egentlig. Ja, det tenker jeg også. Ja, du gjør det. For du har mange interesser. Du har flylappen. Og så har jeg hørt at du har, av en eller annen merkelig grunn, en vevemaskin hjemme. Ja, ikke vevemaskin, det er en broderingsmaskin. Ja, beklager. Ja. Jeg mente broderingsmaskin. Skal vi ta litt om forskjellene mellom veving og brodering? Ja, gjerne. Nei, veving involverer jo en skittel. Ja. Men det har ikke jeg her. Nei. Det er en klassisk broderings, altså en symaskin. Ja. Som er motorisert da. Som kan da, skrive inn navnet på ungene. Til du eller kona? Hæ? Er det din eller kona? Hun har aldri rørt den. Så men, du er interessert men, i bordet? Men kan du bruke datamaskinen og så tegne ja, ja, på den? Ja, ja, ok. Ikke, og, så, ikke... og så skriver du ut på tøy, på en ja, måte? Ja, på en måte. Åja, oh, du har en tøyutskriver. Altså, og der blir det med en gang en guttegreie, tenker ja, jeg. Ja, men det skjønner jeg, fordi at det er datamaskinen involvert. Men ja. Om noen år så kommer folk til når man sier sånn, jeg har en broderingsmaskin hjemme. Åh, så maskulin du er. Åja. Oh, ja. Jeg tror vi skal gå videre hvis dere er klare for det. Ja. Vi, som vanlig så tar vi for oss to temaer, og i kveld så skal vi finne hull, og forhåpentligvis tette dem for godt i kategoriene. Norsk politikk og moderne teknologi. Ble svett i barten? Ja, nå ble jeg svett. Det er flaut egentlig å kunne så lite om politikk som... Ja, men du har jo ikke sagt noe enda. Nei, men jeg har bare en mistanke. Mistanke, ja. Hvorfor er dette bare dårlig? Hva faen er det? Dette gikk ikke bra. Ja, men det er jo på lavt nivå. Det er enkle ting. Jeg synes vi bare skal sette i gang. Ja. Og det første temaet altså, det er norsk politikk. Nå skal vi ta for oss grunnleggende fakta rundt vårt politiske system, de ulike politiske partiene og våre politikere. Og i og med at det snart nærmer seg valg, kan det være greit å vite litt om de som vil styre landet og mye av hverdagen vår. Men hvor mye kan egentlig deltakerne våre om norsk politikk? Vet de hvorfor vi har en blå-blå regjering? Hva som foregår hos kongen i statsråd? Eller hvem som sto for noen av de mest underholdende politiske uttalelsene de siste årene? Jeg tror vi bare skal sette i gang med noen grunnleggende spørsmål, og disse spørsmålene er så enkle at det ikke vil bli delt ut poeng for riktig svar. Kun 3 minuspoeng dersom man tar feil. Og dere har 3 sekunder på å svare, og det første dere sier blir stående som gjeldende svar. Dag Otto Lauritzen. Hvor vedtas Norges lover? De vedtas for Stortinget. Ja, det er riktig. Men det er litt sent. Hæ? Det var litt sent. De vedtas på Stortinget, rakk ikke si det. Så vi må være på alle reglene. Vi må være på det godt. Vegard, ja. Debutspørsmålet ditt. Dette kommer til å gå så fint. Ja. Hva kalles en stat der befolkningen bestemmer hvordan landet skal styres? Et demokrati. Det er helt riktig. Dag Otto, ja. Hva heter det største opposisjonspartiet på Stortinget i dag? Fremskrittspartiet? Nei, opposisjonspartiet? Det er jo Høyre. Nei, det er Arbeiderpartiet. Arbeiderpartiet er det største opposisjonspartiet i Norge. Ja, da går vi videre til Vegards andre spørsmål. Ja. Hva heter det minste partiet på Stortinget? Rødt? Nei, de er ikke på Stortinget. Miljøpartiet De Grønne. Dag Otto. Norges politiske system bygger på en tredeling av makten. Hvilken makt tilligger regjeringen? Lovgivende. Nei, det er den utøvende. Utøvende. Mm. Det ser du. Du var inne på noe da. Ja, jeg var litt inne. Du var liksom inne i samme gate. Vegards siste spørsmål. Hvor møtes regjeringen hver fredag klokken 11? I statsråd. Hvor? Og på slottet. Så. Det er riktig. Ok, det ble altså minus 3 poeng på Vegard. Minus 9 på Dag Otto. Stillingen er minus 3, minus 9.
Som vanlig så skal dere få en medhjelper med på laget. Og denne gangen er deres kvinnelige artist. Ta godt imot Marion Ravn og Silja Nymoen. Ja. Ja, konkurranseinstinktet ditt, Silja. Mm. Det er ganske der oppe. Er ganske oppe. Du har jo vunnet noen ting. Så stjernekamp. En ting. Hæ? En ting. Ja, ja, du har sikkert vunnet andre småting, men en stor stjernekamp. Nei, men jeg synes det er veldig gøy da. Ja, jeg blir liksom gira, men jeg blir jo litt sånn sint da, hvis jeg ikke kan svare. Er du glad i quiz, Marion, eller synes du det er ubehagelig? Nei, jeg hater quiz. Du hater quiz. Ja, hater du quiz? Kul gjeng. Skikkelig kul gjeng. Jeg hater quiz. Men nå skal vi gå i gang med oppgave 1 for alle, og det skal nå handle om Stortinget og vårt demokratiske system. Og som Dag Otto pleier å si, motivasjon er suksessens mor. Disse visdomsordene har vi tatt til etterretning, derfor har dere fått på dere noen elektriske motivasjonsbånd, som forhåpentligvis vil hjelpe dere når dere nå skal til pers. Reglene er enkle. Jeg stiller et spørsmål. Den som kaster seg først på bøsseren og svarer, er immun mot å få støtt. Men svarer man feil, vil lagkammeraten få støtt. Svarer man riktig, får begge to på motstanderlaget støtt. Og svarer ingen, får alle støtt. Og så en ting til. Husk å følge med. Selv om dere svarer feil, og når jeg retter dere opp, så kan den informasjonen dere får bli repetert. Den kan komme opp igjen i form av repetisjonsoppgaver. Eller sideinformasjon som kommer inn underveis kan også komme opp igjen på slutten av programmet. Eller senere. Men aller først så tester vi at, er det noen som vil gjerne teste om båndet sitt funker? Nei. Nei, det går da. Nei. Altså, det er godt, da blir det deg. Nei, da blir det meg! Ja. Ok. Men da, da tror jeg vi begynner her. Jeg spør. Kan dere nevne to av Stortingets viktigste oppgaver? Marion? Lage lover og... Har vi ikke lover? Jo, det er jo for å lage lover. Vedtar vi... Jeg skvetter av at det er første. Vedtar lover, det var riktig det. Vedtar statsbudsjettet og kontrollerer regjeringen. Passe på at de stiller spørsmål og spørre. Du var nesten inne på det. Ja. Da kommer det nytt spørsmål. Når er neste stortingsvalg? Marion. Til høsten. Ja, september 2017. Det er riktig. Veldig bra. Da blir det støtt. Det var ikke noe digg. Nei, det var ikke noe digg. Okay. Hva kalles budsjettet som gir overslag over statens inntekter og forslag til vårt... Vegard? Statsbudsjett. Det er helt riktig. Du støtter den veien der. Nå er sansen for dette programmet. Jeg liker det. Hvor mange fylker er... Nei. Marion? Jeg trodde du skulle spørre hvor mange fylker. 498. Yes! Det er alle 19 som er svaret, altså fylker. 498! Jeg trodde du sa kommuner. Nei, jeg sa fylker. Hvor mange fylker er representert på Stortinget? Hva heter regelen som innebærer at regjeringen kun kan bruke 4% av overskuddet fra oljefondet i året? Den ble innført av regjeringen Stoltenberg i 2001. Yes. Unntaksregel. Handling. Ja, men altså, jeg måtte... Jeg ville ikke ha støtt. Du var inne på det, ja. Ok, greit. Du er der. Ja, ja. Greit. Hver onsdag kan representantene på Stortinget stille spørsmål under Stortingets spørretime. Ja. Spørretime? Nei. Var det en støtt? Nei, spørsmålet var, hvem møter du for å svare? Og hva var svaret der da? Nei, det husker jeg ikke. Statsråd? Nei? Ja, regjeringsmedlemmene. Regjeringsmedlemmene. Statsrådene. Vi fortsetter da, dere. Kom an. Hva kan opposisjonspartiene gjøre hvis de ikke lenger har tillit? Tillit? Ja. Stille mistillitsforslag. Det er helt riktig, Vegard. Oi! Nå må vi svare med F1. Ja, sånn.
Og hva skjer på Stortinget hver onsdag? Marion? Da er det fest! Hvem fikk Marion nå? Nei, da. Hva mener du for noe? Jeg har ikke noe mer støtt. Jeg skjønner det. Nei, det vi snakket om i sted. Spørretime. Ja, ok. Åja, det er samme som det var. Oi. Ja, jeg synes det var ganske flott om Stortinget. Jeg tror vi skal gi oss i akkurat den bolken. Det ble 5 poeng på Vegard og Silja. Det ble 1 poeng på... Det er 10 poeng på Vegard. Stillingen er 2-8. Som politiker er det fort gjort at dine feil og feilvurderinger ender i nyhetene, for også i politikken hender det dessverre at fysisk vold tar over der intellektet kommer til kort. Se bare her. Men i helvete! Hvor feg er jeg? Kan du kalle seg for? Det var et slag. Helt rolig. Vi skal nå rippe opp i noen små og store skandaler som politikerne sannsynligvis helst vil at vi skal la ligge. Og vi har til det fått laget en slags automatisk ørefikk-maskin. Den kommer til å gi dere en liten ørefikk dersom dere kommer til kort innen politiske spørsmål. Så dere kommer til å få disse spørsmålene en og en, og legger også hodet på blokka en og en, og mottar ørefikk en og en dersom dere en og en skulle være... Ja. Ja. Det er et helt vanlig TV-program, dette. Ja. Litt sånn... skal vi begynne med deg, Dagotto? Ja, det kan jeg tenke meg. Skal vi teste ørefikken først, eller skal vi vente til... Vi venter til det. Kult å teste det også, tenker jeg. Ja, det er litt lurt å teste det. Ja, vel, ok. Ja, det kan være greit å teste, for hvis den er slapp i... Fisken? Nå! Herregud! Det var ikke mye! Nei! Ok, såpass, ja. Nei, men det... Men det er flott. Det var noe voldsomt. Kom igjen. Ja. Ok, da har gått til Levitsen. Her kommer ditt første spørsmål, hodet på blokka. Det er både politikk og skandale. Jeg er jo livredd for å få en smell. Og jeg spør, nevn en ministerpost denne damen har hatt. Du vet ikke hva du snakker om. Ja, hun har vært sånn med vei og veiminister. Nei, samferdselsminister. Hva sa du? Samferdselsminister. Ja, det var greit. Bra. Litt i grenseland, men den sier vi er innenfor. Marion, da er det din tur. Shit. Ok. Marion, nå skal du få se på skjermen, så hvis du klarer å se opp dit mens du gjør litt sånn. For spørsmålet er nå på dette videoklippet. Hva driver Trine Skei Grande med her? Kort spørsmål om Setnesmoen. Hun spiller Candy Crush. Hun spiller... Var du på Tinder? Nei, hun spiller... Nei, det var ikke det. Pokémon. Silja, det er din tur. Skal jeg? Du kan ta og legge deg ned. Hold da. Du kan legge hodet på blokk. Feilspill. Ja. Ok. Du skal høre litt lyd. En mann som snakker. Hvilken jobb har denne tidligere statsministeren i dag? Your Majesties, Excellencies, Ladies and Gentlemen. Jagland, han er... Han er... Han er leder i Europarådet. Ja, ikke sant? Men, det generalsekretær i Europarådet. Men det var jo Jagland, det var veldig... For han har så immer dårlig engelsk, det er derfor jeg vet det. Majesties. Ok, Vegard. Nå skal du også få høre lyd av en som snakker eller ler og koser seg, i hvert fall. Og vi spør, hvilket parti er denne fornøyde fyren leder for? Senterpartiet. Senterpartiet er riktig. Yes! Det var... Nei. Trygve... Slagsvold, du er Vedum. Ja, Trygve Slagsvold. Du er nervøs hver gang du spør meg om noe. Det er godt, da skal du tilbake til favorittposisjonen. Ja.
som er blokka, haken på blokka. Hva ble Jens Stoltenberg beskyldt for å være under denne 1. mai-talen? At alle fikk lov til å... Nei, ikke alle, men alle menn. Se. Det var litt upresist. Ja, jeg så det med en gang. Han ble beskyldt for å være litt mannsjuvenist? Nei. Sorry. Wow. Fitte der. Oi, ødelagt. Nei, det var det verste. Nå vil du ha svaret? Ja. Shit, det, han ble beskyldt for å være beruset. Den 1. mai-tallet, altså. Nå er han litt sånn... Glad, men glad. Altså, det ene følger vel det andre. Sånn vanligvis. Marion, siste på deg. Tror jeg i hvert fall. Tror du? Hva jakter Sylvi Listhaug på her? Da var det stengt, så der var det ingen å finne. Hva er det da? Innvandrere. Ulovlige innvandrere. Mm. Veldig bra. Ikke Pokémon. Nå, Silja, vi skal også høre lyd. Noen snakker, og vi spør hvilket parti representerte denne mannen. Jeg gir blaffen i om det er presset her, og det er taktisk, og det er informasjonsfaglig feil, eller helvete, eller jeg har en integritet. Åh, en eller annen sinnet kar, da. Som bare... Det var drit! Det var meg, jeg prøvde å hinte litt. Du prøvde å trykke på venstre? Jeg prøvde å trykke på venstre. Og det var den, var, ja, jeg den kjente jeg i beina. Det var Sponheim. Det var Sponheim. Ja. Mm. Det var Sponheim, ja. Ok, Vegard. Du skal få se video. Hva feires her? Valgresultatet! Valgresultatet. Valgseieren i... Det er jo valgresultatet som feires, ja. Det er bra. Hun feirer den borgerlige valgseieren etter stortingsvalget 2013. Og sånn var det. Det ble en jevn runde. Det ble 2 poeng til begge lag, og stillingen er nå 4-6. Vi tar en liten pause. Når vi kommer tilbake skal vi se hvor mye deltakerne kan om moderne teknologi. Vi ses snart. Til huskestue, eller glemmestue, som noen liker å kalle det. Neida. En spørrekonkurranse på lavt nivå, der middels smarte deltakere får bryne seg på noen kunnskapsspørsmål de burde kunne svare på. Vi avdekker dem og tetter dem en gang for alle. Det er vårt hovedmantra her i studio. Vi har vært igjennom norsk politikk, og laget til Vegard og Silja har 6 poeng, mens Dagotto og Marion har -4. Men nå skal vi bevege oss ut av maktens korridorer og inn i fremskrittens og dingsenes verden og ta for oss moderne teknologi. Moderne teknologi er blitt en viktig del av vår hverdag. Og stadige teknologiske fremskritt har gjort at ting som for bare få år siden var umulig, nå er blitt helt dagligdags. Så moderne teknologi er noe vi bør ha visse kunnskaper om. Men hva kan deltakerne om hva de forskjellige teknologiske duppedittene heter, eller hvem som har skapt dem? Og hva vet de om når de kom, eller hvordan de i det hele tatt brukes? Jeg tror vi skal ta og knyte på oss blinkeskoene og ta noen forsiktige skritt inn i den moderne teknologiens verden. Med såpass enkle spørsmål at dere ikke får poeng for riktig svar, kun 2 minuspoeng for gale svar. Dere får spørsmålene 1 og 1, og vi går 2 runder. Dagotto, ja. Skal vi begynne med deg da? Ja. Ja. Dagotto, hva er det norske ordet for software? Software? Det er jo sånn... ikke pay. Programvare. Ja, programvare. Ok, Vegard. Ja. Hvor mange bits er det vanligvis i en byte? 8. Det er riktig. Eller 16. All right. Marion, hva står HiFi for? HiFi.
Shit, det har jeg aldri tenkt på. Nei. High definition? Ah, nei, det er high fidelity. Fidelity. Celia, fram til midten av 2000-tallet var TV-bilder i formatet 4:3. Hvilket format er det i dag? 4:4? Yes! Uavgjort. Kvadratformatet. Riktig svar er 16:9. Ja, var det jeg skulle si etter jeg hadde sagt 4:4. Ja. Da går to. Ja. Hva slags fil har man som regel åpnet dersom filen vises i Adobe Acrobat? En musikkfilm? Lydfilm? Nei, det er en PDF-fil. PDF-fil, ja. Mm. Dag Otto er opptatt med å se på film i Acrobat. Jeg får ikke til den filmen. Neida. Vegard, ja. David J. Bradley, en utvikler hos IBM på starten av 80-tallet, er opphavsmannen til en nødtastekombinasjon på tre taster på PC. Mm. Hvilken tastekombinasjon er dette? Control Alt Delete. Det er helt riktig. Mm. Marion, de fleste biler går fortsatt på bensin og diesel. Kan du nevne to alternative energikilder som også brukes i dag til biler? Elektrisitet og biogass. Det er riktig. Det var korrekt. Eller hydrogen. Silja, det er bare du som ikke har fått ditt andre spørsmål for nå. Og da skal du få bryne deg på en forkortelse. Ja. Hva står GPS for? Finn fram! Finn det nå! Great... Great GP Project Solver! Great Project Solver! Global Positioning System. Positioning. Nei, jeg er glad. Global Positioning System. Global Positioning System. Ja, men det var jo det jeg sa. Men det var såpass bra at... ja. Det ble minus 4 på deres lag. To feil på Silja. Minus 6 på deres lag. Det står nå 2-10. Den moderne teknologien og introduksjonen av internett skapte mye ståhei på 90-tallet, også på børsene. Dotcom-selskapene ble verdsatt til milliardbeløp, men det hele viste seg å være en boble, den såkalte IT-bobla, som til slutt sprakk som en ballong. Og det er denne bobla dere nå skal få lov til å sende mellom dere, mens dere svarer på spørsmål om teknologiske fremskritt og dingser. Den som holder i IT-bobla må svare riktig på et spørsmål fra meg, før de kan få lov til å sende den bobla videre. Og denne bobla lever litt sitt eget liv, så den bare vokser og vokser og vokser litt ukontrollert utover i lekene her. Og på et eller annet tidspunkt så smeller den da, og det laget som holder i denne når den smeller, mister alle opptjente poeng i runden. Alle poengene? Nei, i denne runden. Du pleier jo å begynne med den, Dagotto. Ja. Jeg tenkte siden du har begynt med den nå alle de gangene, så kan du få lov til å velge hvem som skal begynne med den. Da synes jeg de kan begynne. Ja, du kan jo velge selv. Jeg hadde håpet at du skulle si, jeg begynner. Ja. Skal Silja begynne, eller skal Vegard? Ja. Silja. Ja. I Norge på første halvdel av 1900-tallet kom to oppfinnelser som brakte verden utenfor inn i de private hjem. To. Nevn en av dem. Telefon. Det er riktig. Da kan du gi den videre. Takk skal du ha. I 1922 utlyste Aftenposten en navnekonkurranse for å finne et ord for en av datidens teknologiske nyvinninger. Aftenposten valgte rundtelefonering, men hvilket ord bruker vi i dag? Det er om lyd og bilde. Ja, fjernsyn. Ja, men det er på en måte det, er det vi ser på, men det som handler om å... sende det ut. Rundtelefonering brukte de da. Hva bruker vi nå? Ok, hvis Aftenposten hadde fått velge, så hadde det hett i dag Norsk Rundtelefonering. Ja. NRT1. Ja, jeg skal se på NRT Super. Hva? Ja, NRK. Ja. Men det heter ikke NRT. NRK. Ja.
Riksringkasting. Ja, hva er den siste K-en står for da? Kasting. Norsk rikskring kasting. Nei. Norsk rikskasting. En gang til. Kringkasting. Kringkasting er riktig svar. Men du beholder den der litt grann til. Slutt å le. Hvilket husholdningsapparat ble oppfunnet ved en tilfeldighet av ingeniøren Percy Spencer da han under arbeid med et radaranlegg oppdaget at en sjokolade i lommen hans begynte å smelte? Og det må være mikrobølgerom. Det er helt riktig, du kan sende den videre. Hvorfor? Ja, du får den tilbake. Ah. 2. februar 1983 fikk TV-seeren en tjeneste som ga tilgang til blant annet ferske nyheter og værmelding når de ville gjennom fjernkontrollen. Hva het tjenesten? Tekst-TV! Det er helt riktig. Officer! Marion, hvem tilhører... Hvem tilhører Twitter-kontoen POTUS? Presidenten av USA! Ja, det er riktig! Vegard, i 2011 tok elbilsalget i Norge av for alvor. Nevn minst to forskjellige bokstavkoder i registreringsnummeret som viser at en bil er en elbil. EL eller EK? EL og EK er riktig, og de har kanskje ikke begynt å bruke den enda, men EV. Electrical. Oi, oi, oi. Ja, men det er riktig, du kan sende den fra deg. Nei! Elektrisk kjøretøy, er det det den står på? Det er godt, du. Snart er FM-nettet borte for godt, til fordel for DAB. Hva er DAB en forkortelse for? Direct Audio Broadband. Ja, ja, ja. Ja, det er ikke så langt unna. DAB er en forkortelse for Digital. Digital, selvfølgelig, ja. Audio. Audio Band. Welcome to the Digital Broad. Audio Band. Nei, Digital Audio Broadcasting. Broadcasting. Ja. Selvfølgelig. Som følgelig. Ligger du bak der? Ja, jeg bare gjør meg på ballongen. Hvis man åpner en JPEG-fil på en PC, hva kan man regne med å se? Et bilde. Det er helt riktig. Nei, så fatt. Silja, hva er Nano, Classic, Shuffle og Touch varianter av? iPod! Ja, det er riktig! Sorry. Oh God. Hva slags duppe ditt er en Kindle? En Amazon Kindle? Det er en elektronisk lesebok. Ja. Silja! Silja! Nei! Oi, oi, oi. Det ble da sånn i den oppgaven at dere fikk 7 poeng som dere beholdt. Dere fikk også 7 poeng som dere mistet. Så stillingen er nå 2-3. Så det... Ja, nå skal dere ved hjelp av syn og hørsel få testet om dere drar kjensel på ulike typer lyder, folk, teknologiske hjelpemidler, logoer og så videre som vi bør kjenne til fra den teknologiske verden vi lever i. Det blir stilt spørsmål 1 og 1, og hvem som skal få svare skal vi passende nok overlate til en slags digital flasketuten peke på. Og her ved siden av meg så har jeg selv laget en liten flasketutmaskin som jeg har koblet sammen og som vil sende ut tilfeldige signaler til hodene deres. Og som viser hvem som skal svare. Men får vi støt? Dere får ikke støt, men det vil blinke. Jeg kan vise. Ja. Når jeg sier vi snurrer flasket ut, så går lyset sånn, og så havnet den på Silja, som da har 7 sekunder på å svare fra jeg stiller spørsmålet nå, så blinkes det ned 7 ganger. Yes. Og så... Oi. Dette er bare en test. Dette er bare testen, og så går den ut sånn. Og vi skal kjøre flasketuten peke på og se hvem flasketuten havner på. Det er godt, Tom. Da skal du få se et bilde. Hva heter dette kosedyret? Åh, det er jo ikke Pokémon, det er jo sånn japansk Kamatsuchi. Tiden er ute, det var en såkalt Tamagotchi.
Ja, det var jo nesten da. Ja. Ja. Jeg visste at det var noen. Ja. Vi kjører neste plasketut. Det ble Silja. Hvilke to personer har vi satt sammen her til en? Steve Jobs og han andre... Steve Jobs og han Gates... Nei! Jo! Jo, Bill Gates! Ja! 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 Jeg kan ting! Jeg kan ting, var det du sa? Jeg kan ting! Ja, ja. Snurre flasket ut. Det var jo imponerende. Det er Vegard. Da skal du høre etter. Godt. Hvilket spill spilles her? Donkey Kong. Det er helt riktig. Alle har hørt om det. Jeg snurrer. Og der blir det da godt sånn. Hva hører vi her da? Opptatt signal. Mobil. Vi ringer til England. Det er summetonen. Ja, summetonen. Ja. Summetonen, ja. Herregud. Det er sånn ungdomsgjære. Jeg ser jo det at det er helt farlig mål. Meg? Ja, det er deg. Ja. Da skal du få se et bilde, Vegard. Hvilket operativsystem er vi i her? DOS. Ja, det er helt riktig. DOS er riktig. Wow. Jeg hadde stått fast i her, det. Jeg snurrer, og vi havner på Marion. Vi kan se på et bilde. Hva er dette? Åh, det er sånn, fader, når man skanner, når man skal skanne kjøpeting. Hva heter koden? Jeg husker ikke det. QR-kode. QR-kode. Hva er det siste snur? Skannekode. Ja, men skannekode. Det er liksom QR. Oi, der ble Vegard. Kom igjen. Med tallsystemet som brukes internt i så å si alle datamaskiner, skriver man for eksempel tallet 32 slik. Hva kalles dette tallsystemet? Binært. Det er helt... Binært! Binært! Det er så lært! Ja, oi, oi, oi. Nå er stillingen 9-2. I dagens samfunn er det ikke bare nyttig med faktakunnskap om teknologi. Vel så viktig er praktisk kunnskap. Så nå skal deltakerne våre få ulike praktiske oppgaver som må løses ved hjelp av teknologiske duppetitter de har fått utdelt. Oppgavene gis samtidig til begge lag og løses parallelt. Man får ett poeng for å ha fullført oppgaven, og får to poeng for å ha fullført den raskest. Klarer man det ikke hele tatt, så får man null poeng. Begge lag har fått utdelt en mobiltelefon og en selfie-stick. Mitt navn og etternavn står på kontakt. Listen på hver av telefonene. Og jeg har en telefon her. Dere skal nå ta en selfie av begge på laget samtidig med selfie-stikken, og sende den på SMS til meg så fort som mulig. Dere må samarbeide, gjør det så fort som mulig, og send til meg. Da sier jeg klar, ferdig, gå! A, du må gjerne snakke sammen, da Gotto, får du opp telefonen. Så den er min telefon. Jeg tenker å skjule noe, det er ingen som ser det. Nei, jeg skjuler ikke. Må dette? Plasser den i deg. Jeg tror Vegard valgte å gå rett i SMS-interfacet og sende, ta bildet direkte der, mens Dagotto, han, tar først bildet med kamera, og så å legge den inn i en melding, tror jeg. Og så da trykker man på. Skal vi se, nå er jeg spent. Har du tatt bildet? Ja, nå må du skjule det. Ja. Jo da, nei. Og skal vi se her, nå er jeg spent. Kommer det noen melding? Jeg sendte det, for lengst min. For lengst min? Ja, vi sendte den. Ikke fikk du hørs. Nei, den eneste jeg har fått da, er Team Dagotto. Og den sendte den til Progis. Sendte den til hvem? Sendte den til noen annen. Hvem var det godt? Hvem da? Jeg vet ikke. Progis. Progis, hvem er det? Jeg vet ikke. Men det var en del av det. Dette kan jo bli... Dette kan bli skandale. Progis, for du tykker han. Beklager Progis, hvis du får rare meldinger. Ja. Det ble i hvert fall velfortjente to poeng på Marion og Dagotto. Kommer vi over null da? Ja, og null poeng på dere. Vi er på null? Yeah! Null poeng! Har vi tatt bilder? Nå skal dere få løse oppgaven hver for dere. Alle har en bærebar datamaskin som dere kan ta opp fra gulvet nå. Datamaskinene er koblet til den skriveren her.
Og nå vil jeg at dere skal, ved hjelp av internett og det dere har på maskinen for øvrig, finne tredje vers av Ja, vi elsker. Få den inn i et Word-dokument. Midtstilt, skrifttype copperplate, tekststørrelse 24. Okay. Teksten skal også være midtstilt, og første ordet i kursiv. Jeg glemte hva vi skulle finne. Du må følge med, da. Tredje verset, ja, vi elsker. Ja. Og så må du sette ditt eget navn under i skriftstørrelse 36 under teksten. Og den som først får printet ut et ark som da ser riktig ut, det bør da se så noe ut som dette her, cirka. Ok. Har dere forstått oppgaven? Yes. Da gleder jeg meg til å få utskriftet her, og sier klar, ferdig, gå! Og imens, vet jeg ikke helt hva vi skal... Hvordan går det da, Gotto? Hva er det første du gjør? Hva er det første du gjør? Jeg bare skriver ja, vi elsker her. Ikke hele? Nei. Nå kommer jeg på app. iTunes. Men jeg svarte det her for noe. Marion har funnet teksten. Åh, trekk ned, vet du. Det har Vegard også. Han er på vei inn i Word. Han holder på med areal. Oi. Slutt da! Her er det noen som har begynt å skrive ut. Åh, typisk at det er Vegard som gjør det. Det er godt å være fortsatt på Google. Skriver ja, vi elsker. Ja. Det er bra du ikke jobber i resultatdelingen i det programmet her. Nei. Her har det kommet en ut. Det er Vegard som har helt korrekt tredje vers. Ja. Yes. Ja, vi elsker. Midtstilt. Oi, nummer 20, skurskiv. Hvordan? Det var riktig. Oi, her kom Marion. Ja, bønner. Det er nesten riktig. Første ordet er jo ikke i copperplate, den er bare i vanlig arial-kurskiv. Men... Nei, jeg glemte kurskiv. Det er, det skal du få godkjent for. Er det feil? Er det... Oh, ja. Her kommer... Ja, men jeg husker ikke hvilken font han sa. Nei. Hæ? Nei. Du tok bare din egen font. Mye finere sånn. Med Reina, da. Ja, den er renere, men nok oppgaven. Ja, ja, men den var fin. Men... Uten kursiv, da. Ja, da er det bare det har gått over igjen. Fikk du tak i den kursiven? Den kursiven fikk jeg tak i inn i maskinen. Du skriver ut hele... Jeg vil ikke bedre å skrive, men du kommer til å få kursiv, da. Å, ja! Der kommer det har gått over. Hold deg på å si. Ja. Ja, vi elsker innspillinger i utvalg. Referanser, eksterne lenker. Jeg tror vi skal si at det... Vi må stoppe der, Dagotto. Ja, men nå har jeg det jo. Ja, men nå har jeg det jo. Nå har du det. Skrev du til Wikipedia? Nei. Han vil gjerne vise at han kan det. Nei. Ja, det går litt senere, men jeg får det til. Ja. Ja. Jeg synes han er flink, jeg. Ja, ja, ja. Ja, du får det jo til. Nå, nå kommer han. Nå skal vi se. Det er nesten riktig. Men jeg tror vi må si at det ble 2 poeng til Vegard og Silja, 1 poeng til Dagotto og Marion. Det betyr at stillingen nå er 13-2. Da har vi kommet til den aller viktigste oppgaven. For det nytter ikke bare å avdekke kunnskapshull. Vi er også nødt til å sjekke at kunnskapen sitter, og at hullene faktisk er tettet. Det er klart for eksamen. Jeg presiserte i starten av programmet at det var veldig viktig å følge godt med, fordi det ville komme en del faktaopplysninger underveis. Og det er disse faktaopplysningene underveis vi har basert denne eksamen på. Vi skal ha en 5-bits eksamen, det vil si at for hvert riktige svar vil ett og ett binærtall her, eller bit, da gjøres om fra 0 til et ett-tall. Og det er den som raskest klarer å få 5 ett-tall som vinner. Jeg tar tiden. Så Marion, når jeg sier klar, ferdig, gå. Ja, ok. Klar, ferdig, gå! Kringkastingssystemet Digital Audio Broadcasting tar snart over for et annet. Hvilket? Hva er det de tar over? De tar over fra FM. Ja, det er riktig. Hvor stor andel av oljeoverskuddet kan regjeringen ifølge handlingsregelen bruke hvert år? Nei, cirka... 4%. Det er riktig. Hvilket bildeformat hadde TV-bildet før 16.9? Før 16.9 så hadde de vel holdt på å si 4.8, men 8.4. Nesten? Ja. Det går nå. Pass. Hva er størst verdi av en byte og en bit? En byte og en bit?
En bite. Det er riktig. Representerer stortingsrepresentantene fylker eller kommuner? Fylker. Ja. Hva begynte å smelle i lomma på han som fant opp mikrobølgeovnen? Smelte, mener jeg. Smelte en sjokolade. Sjokolade er riktig, det var alle. Er det kanskje grunnloven eldst i verden? Eller bare... Du har fem riktig. Det er normale politikk. Det var ikke så lett. Ja, men det smelte jo. Silja, her har du din til Vegard. Og klar, ferdig, kjør eksamen, vær så god. Hva kalte man de internettbaserte selskapene som var årsaket til IT-bobla? IT-bobla? Pass. Hvordan skrives tallet 32 med det binære tallsystemet? 1-0-0-0-0-0. Ja. Hvilken statsrådspost har Terje Søviknes? Han er olje- og energiminister. Det er riktig. Hvor ble jackpluggen opprinnelig brukt? I telefonapparat. Når kan Når kan opposisjonspartiene stille mistillitsforslag? Hvis de ikke lenger har tillit til de regjeringsmedlemmene. Hvor var Trine Skrei Grande da hun ble ferska i å spille Pokémon Go? På en høring? Nei, jo, en høring. Nei, pass. Hvilket år kom tekst-TV til Norge? 1983. Ja, det er riktig. Hvor mange prosent er du? Ferdig. Hva fanns det du fikk først? Eksamen er med det avlagt, og jeg har fått tidene. Dag Otto, Marion, dere brukte 58 sekunder på å fylle fem... 58 sekunder? Mm. Neste minutt. Og Vegard og Silja, dere brukte 54. Og vinner med det eksamen for 5 poeng. Og betyr at sluttstillingen i kveldens konkurranse ble 18-2. Og med det sier vi takk for i dag, og på gjensyn her fra Kunnskapens svar på fotballvelgere. Tusen takk for nå. Ha det bra! Jaktfull.